Dagens sjø er den minste i årets Perch Battle. Men på grunn av varierende bunnforhold og spennende strukturer, så er den kanskje den mest spennende. Ute i sjøen så finner du pelagisk jagende abbor, men du finner også abbor som er mer stasjonær rundt grunner eller langs strandlinja, på jakt etter byttesfisk og andre gode munnfuller som kommer svømmende forbi. På finaledagen av Perch Battle sesong 2 så byr siste destinasjon altså på mental test, strategisk test og ikke minst hvem holder hodet kaldt i en steikende varme. Velkommen til finalen av Perch Battle sesong 2. Hei kjære godtfolk, og velkommen til nest siste episode av årets Perch Battle. Det er oppløpssiden, siste etappe til mål. Finaledagen begynner nå. Og stillingen før denne økta er så enkel at Shit Fiske ligger A-poeng med Daiva. Men med en større toppfisk vil de stikke av med seieren med lik poengsum. Det skal deles ut 19 poeng for dagen, men det skal også deles ut 19 poeng i Big 3. Så matematikken tilsier at det er tilnærmet alt kan skje, selv om det ser litt mørkere ut for Rappala og Westin til å hente hjem totalseieren. Men det kan gå! Savage Gear kan selvsagt også klare det, om de to foran har en litt dårligere dag, og det kan fort tenkes når forholdene er som det er. Prognosene for dagen er tøffe. Det blir blikkstille, og det er også spådd sommerens varmeste dag. Ingen optimale forhold for abborrfiske. En liten endring for finaledagen er også at bruk av live ekkolodd begrenses til 1 time per økt. Lagene bestemmer selv når de vil starte sin happy hour, og den stopper ikke før tiden renner ut. Velkommen til Perch Battle! Perch Battle er produsert av Shit Fiske i samarbeid med Daiva, Rappala, Savage Gear og Westin. En stor takk går også til seriens sponsorer Brynje, Garmin, Lowrance, Minkota og Shimano. Da er vi klare for siste sjø i Perch Battle 2024. Det er en skogsjø. Mye grov abbor. Vi hadde bra testfiske her. Vi har tenkt til å vinne denne sjøen. Vi må redde æren vår og ta hjem seieren i dag. Vi fikk beskjed om at det blir kun tillatt med 1 time livefiske før og etter lunsj. Det kommer til å være litt game changer for mange team. Jeg tror ikke det spiller så veldig stor rolle for oss. Og vi er klare for å redde æren og plukke oss noen lunkers. Den dagen her er vår. Skal vi ha minsta lilla chans til slutsegern, så bør vi gjøre en fenomenal dag i dag. Ja, det skal vi satse fullt på. Alt eller inget? Ja, det er det. Det spiller ingen rolle om man kommer tre eller man kommer femme. Nei, vi skal faen meg... Vi skal jobbe hardt i dag for å... Det her er lite grann skrekkvann for oss. Det har vært veldig tufft når vi har vært her og trenet. Sen har vi inte lagt så många timmar heller. Vi hade problem med elektroniken och sånt, så det tog lite fisketid. Så det är lite grann skräckskön, men vi har en plan som vi ska följa, så får vi se hur det går. Det är allt eller inget. Ja. Ja, Tore. Da är det dag 3, finaldagen. Det ska avgöras. Det är det alltså. Mm. Och vi är titelförsvarare. Ja. Vi ligger på delt førsteplass med Shit Fiske etter de to første dagene. Alt er likt. Det er ingenting. Det er null og helt. Alt skal avgjøres i dag. Det blir da dagens resultater. Bait of the day. Det er de 5 største abborrene og Big 3. Der ligger nok nøkkelen. Jeg tror nøkkelen ligger i Big 3.
For det kommer til å bli tight løp inn mot finaledagen. Så det er takt. Vi har jo også lagt ned et stort grunnlag på testfiske her. Jeg har gjort masse research på denne sjøen her. Jeg har kartlagt hver eneste vik i hele sjøen. Jeg har lagt merke til hva fisken spiser, eller liksom fått vet hva slags byttefisk fisken spiser i denne sjøen. Og testfiske de to dagene vi kunne bruke på det, så fikk vi svar på mange plasser. Det fikk vi altså. Og svar på mange ting som vi ikke vil prøve. Ja. Så vi er klare. Meget forberedt, Petter. Ja. Det er vi virkelig. Vi er 100% fokusert på å få fem fisk og fem store fisk. Ja. Og da håper vi at dere som ser på heier på oss, så Team Daiwa. Den første spotten vi er på nå, det er et svært platå. Og så har vi en stor steinstruktur. Ganske langt inn ved land. Så nå har vi bare smyget oss inn. Og her sto det ganske stor fisk rundt hele. Vi fikk ikke noe særlig av den, men vi så det på ekkoloddet. At her var det mye, mye fin fisk som sto rundt. Så bruker den her freeriggen da oppå grunt vann. Og fisker den egentlig litt som en dropshot. Så du hopper et stort hopp. Og så tar jeg bare sånn veldig smånykk og kjenner etter, bare stopper helt. Mens den daler ned, eller bare står fritt i vannet. Og håper at det kan trigge de her. Det er alltid sånn edgy de første kasta på dagen. Napper det ikke, er fisken der, treffer du på stedet og så videre. Så jeg er litt sånn, ja. Det blir liksom rar stemning alltid på første spotten. Nervøs, forventningsfull, en blanding av alt mulig rart. Fisker vi alltid litt. Det er ikke alltid man fisker helt riktig. Nei. Det er viktig å bare tranquillo på starten, roe ned. Ja, man får litt puls altså. Ja. Det er ikke farlig å si det. Så vi har jo en god situasjon i dag også, så vi ligger jo godt an, og da får man jo press. Vi ja. Er jo veldig i lederposisjon. Ja, delt. Ja, det er tett i toppen der, for å si det sånn. Men pass på de grunnene i mellom. Hvilke grunner i mellom? Det er godt å ha grunn på der borte, 0, sånn 1,7. Ja, men jeg kommer ikke kjøre fort. Nei. Aha, Savages! Det gillar en förbannelse över Team Savage detta året. Det är fan inget annat än kaos. Jag hatar norska vägar och jag hatar också svensk sommarvärme. Jag börjar bli riktigt trött på den nu. Ja. Arnie, ska vi gå emellan eller? Mellan vissa, ja. Skyttfiske står på ett plats. Där det finns bara gädda nästan. Nej, tuller. Gutta er dyktige, men det blir en interessant dag. Vi er i ferd med å gli inn på første spotten. Og jeg tror faktisk vi blir alene her i dag, og dette er et ganske stort område som vi hadde bra fiske på test. Så jeg håper de fortsatt er her. Jeg er stoka, skal starte med en chatterbait. Dette tilfellet her, en wrap-bladed jig for perch. Med en freeloader som trailer. Marius, tipper jeg skal starte med noe hjulpet eller noe? Begynner med en shadow wrap. Ja, for nå kommer vi til å gli litt inn til 10 minutter med kastefiske før vi treffer virkelig spotten. Da har vi flaks her sånn. Da får vi se store abborrer på skjermen også. Vi håper det. Vi håper det. Ja, så gjør du første kast da. Det var det byttet fisk i hvert fall som stod på steinen bak meg her, så jeg tror ja. Det ligger noe i lufta her nå, ass. Det er ikke ikke lenge til før det smeller.
Ja, grisetro. Bakke så er det en byttesvist i morgen, så. Presse opp i hvert fall. Ja, dagens første, Marius. Dagens første. Det er vel ikke 30 centimeter, men godt å være i gang. Godt å få en fisk fra morgenen. Jeg vet ikke om det var den som var etter, altså, for det så ut som en større fisk som var etter shadowwrappen til å begynne med. Vi skal la den gå. Så skal vi ta en som er større. Da valgte vi å snu og kjøre andre veien, sørover. Så har vi en spot her som vi har som første valg. Satser på at den vil levere. Da får vi se. Jævla spennende i hvert fall. Smøger litt forsiktig. Ja. Ingen posisjon igjen. Jo. Hva er det dere ser etter? Det er posisjon. Det er alt. Du har lagt inn det. Ja. Slapp av. Jeg er bare nervøs efter tidligere. Første platsen, første kastet. Det gjør vi, Peter. Japp. Gjør det første kastet, så vet jeg hva jeg skal. Det står fisk på siden av Jørgen. Okay. Det står fisk på høyde siden her, og det står fisk rundt hele her. Så enslig. Så det tyder på at det er fisk i området, så er det byttefisk her. Ja, nå har vi flyttet oss litt inn i en sånn bukt på en måte, en sånn trang som går gjennom mellom noen øyer. Der så vi litt, ser vi litt byttefisk inn mot land. Det er helt stillestående luft. Sola begynner å steike. Ikke veldig bra for fiske. Veldig, veldig vanskelig for å få fisk da. Når det er helt stillestående. Men nå ser vi faktisk byttefisk bak båten her. Så vi skal prøve å se. Det er antageligvis noe leve som er i overflata her. Så vi skal prøve å se om det står noe stor abbor under de. Jeg satt den. Hov? Nei. Første liten tass. Den tok jo med en gang da. Ikke noe 30 centimeter, men en 15. Den tok ganske hardt, så jeg tror det var en mindre fisk. Og der har Petter en. Oi. Den tar hardt. 20 centimeter. Da har vi kommet fram til en heftig spot med noen trær nede i vannet. Til vanligvis så pleier abboren der gjemme seg under de trærne og jage på det bedefisken som svømmer forbi her. Men nå, såpass, når de er såpass inaktive, så prøver vi å komme oss så nære mulig blant busker og trær ned mot abboren. Og da skal vi, når vi er der nede, så skal vi gjerne fiske sakte. Så da kjører Anton en dropshot. Jeg kjører en nightcrawler på en jig-hode. Typ 3,5
3,5 gram. Fiske dere så sakte som mulig over buskene. Så vi får håpe at vi klarer å lure opp en eller to en. Til over 40 hadde vært utrolig bra. Nice. Gå og skriv opp den direktoren. I dag ligger vi på tredjeplass, gjør vi ikke det, Anton? Jo, jeg tror det. Generelt tredjeplass. Så egentlig alle lagene for oss er jo store konkurrenter. Spesielt Skitt Fiske og Daiwa. Så det blir interessant å se hvordan de gutta gjør det. Om de har fortsatt flaks og kunnskap nok til å slå den siste vannet her. Så... Ja. Hva er det de sier, Anton? Alle gode ting kommer på det tredje. Er det så? Ja. Jeg vet ikke, det er låt som et norskt uttrykk i andre av tiden. Første abborren, så på veien. Nykkelknipa. Ja, den er for liten. Sånne småtinger som er her. Ja, men det er større her også. Så der. Står faktisk nærmere land nå, på andre siden. Ja, han kom. Nei, faen. Ja, der ligger noe der ute sånn. Ja. Det kjente skarpt ut. Det kleina? Ja. Ut sånn. Inte kasta det. Jaha, det var inte den här starten vi ville ha. Kan vi flytta längre ut på grundet eller? Det kan vi göra. Händer något så händer det snabbt i regel. Kallat älgavarmt är det. Nu har vi fått vara alene på den plassen vi startade idag. Så vi har fått fiska oss in på det vi kanske hade mest trua upp på en sån steinrygg. Nu är vi där och då är det båt på väg. Essentiellt att det är någon fisk där. Vi har vært over den, eller ikke vært over, men vi har kastet noen kast på den der steinkanten som vi hadde veldig bra fiske på test. Da hadde vi ordentlig store fisker. Fikk den ikke til å stige på shadden, så sette jeg på en som går litt djupere. Så vi klarer å nærme oss, så kanskje klarer å komme ned på steina. Se om det kan trigge noe. Jeg håper inntil fisken er her. At den kanskje er litt treg. Litt som morgenskretten. Det burde den ikke være. Vi skal ha en fisk her. Vi skal ha den ganske raskt. Nå må vi få oss noen klær off. Det koker ut bare i dag. Ja, og vi har jo hatt en liten bet med en bjørn, blekkbjørn som vi kalte den i fjor. I år er det vi som får... Unngjelde. Unngjelde, ja. Nei, vi klærer oss, og så kjører vi på igjen.
holder ord, da. Vi har ikke mye valg. Nei. Det lå strømpebukser på plass til oss i dag tidlig. Det er ikke gærlig. Nei, det er mye flauere å bli slått av bjørn enn å gå i strømpebukser i hvert fall. Ja, det er ingen tvil om. Nei. Så vi får hamre på, så får vi se om bjørn blir slått av noen med strømpebukser på i dag. Det skal vi sørge for. Det er ikke tjukt, men det er varmt. Jeg synes ikke det er så mye varmere. Ja, du liker litt. Ja, jeg er litt fornøyd med det. Ja. Jeg er shy, da. Ja. Ja, nå er vi på spot nummer to. Her ligger en øy, og så er det en grunne som går ut fra den øya. Og oppå den grunna ryggen pleier å stå noen fisk i. Så vi fikk fisk her på trening på 40 cm, så vi håper at det skal være noen her i dag også. Nå har det kommet litt krusning på vannet, og det tror vi kommer til å hjelpe etter hvert. Så nå... Der sitter han! Nei! Det var en godkjent fisk. Han tok helt inntil båten. Så jeg hadde litt liten tid på meg til å få et ordentlig tilslag. Nå fisker Tore med en 10 cm D-fin i fargen Rainbow Shad på 5 grams hode, som egentlig er standardoppsettet vårt overalt. Mens jeg fisker et flexhode med et bait junkie på, som egentlig blir det samme som det alle kaller for Ned. Han går etter et eller annet, sånn at det synger etter. Ja, opp. Jo, den holder. Oi. Det var dagens første, så vi er i gang i hvert fall. 30 cm, så er vi i gang. Da er vi i gang i hvert fall. En quick release, og så får vi fiske videre mens det kanskje er litt fart i fisken. Det var deilig å få den første fisken på papiret. Det var det. Vi hadde håpet litt bedre start enn det vi hadde fått, men det å få den fisken på papiret, senke skruen litt. Vi vet at vi er for liten, tror jeg. Den er for liten. To kast med bait junkie på flexhode og to fisk. Den ene holdt den andre. Denne holder ikke. Så kanskje det er metoden i dag. Det virker som det er en del mer fisk bortover. Da. Ja, det er nærmere kanten. Så vi kan gå litt lenger ut. Begge to har tatt ganske nært. Bait junkie leverer. 32. Yes! Da er vi i gang. Da har vi to på papiret. Det var to kjappe fisk. Tre kast med bait junkie og tre fisk. To av dem holdt. Nå skal vi fylle papiret her. Jeg fyller papiret, og Tore oppgraderer. Jeg håper det nå. Jeg har for vane å gjøre det, men vi får se. Fylle papiret først. Søt. Det er litt trått nå. Vi får noe småfisk. Og da er jo den vante regelen bytte. Se om det kan hjelpe noe. Da tenkte jeg å prøve en sånn stickleback spintail. Se om det kan funke. Ofte så er det ganske effektivt, altså. Så vi får gi det en mulighet til å se. Det er jo fisk her i hvert fall, så det er bare å få lure av de, rett og slett.
Der da. Nja. Hugg jævlig hardt. Ja. Ja. Kjennes ikke så gjerne, sa Pedros. Det kjennes faktisk veldig bra ut. Ja da. Den approved. Yes! Deilig! Deilig, deilig! Dagens første. Det alltid deilig. Så har vi, får vi en fisk på målebrettet. Da fikk Bjørn flott 37-fisk. På en spot vi har fått noen fisker her, men det har ikke vært sånn flust her. Så da tar vi rett og slett nå og kjører live hour ut på der hvor vi så jaging og startplassen vår. Og så prøver vi å få inn en tredje spot også, hvis ikke det biter på noen av de. Så nå må vi bare banke på den timen altså. Vi tror det er lurt å kjøre den nå på morgenen. Da kjører vi på. Fisk. Klart. Finn. Åh. We love you, man. Denne har latt vente på seg, altså. Det var en god start. Ildsint skogshøbber. 41 centimeter. Det kan man. Dagens første skogshøbber. 41 centimeter. Det er en god start. Nå skal vi ta en til. Tok på en bladed jig. Det har kommet inn noen småfisk i hvert fall. Det virker som det står noen småfisk på baksida til grunnen her. Kanten der vi kom. Men, de er ikke store nok, men de er i hvert fall godt å være i gang. Få noen fiske på lista. Det var men in tights. Så fort, er det den nye? Så fort strømboksen kom fram, så bøt det altså. Ja, ja. Først om det ikke blir et par sånne modeller neste med Rapala-logoer og sånt på. Nei, tights. Utrolig komfortabelt, hvis du ikke har prøvd det. Rap V, bladed jig. Det var den første fisken tok på. Grunnen til at jeg fisker den her er fordi at vi fisker et område med struktur, og vi fisker et område med gress. Og denne her beskytter kroken ganske bra mot det, samtidig som bladet i forkant lager mye forstyrrelser i vaten og lokker til fisk på store avstår. Nå skal vi ta en til. Det her klokken er 9. Det har ikke hendt noen ting enn så lenge. Vi hadde kontakt med en fisk som kjennes bra. Jeg kan ikke avgjøre om det var en gjedde eller en stor abborre. Annars verker det være litt oro i leden her. De fleste flytter. Jeg tror det er ganske tufft fiske. Både Cyberskill og Daiwa har flyttet fra en spot, og sitt fiske har liksom flyttet seg. Og og vi prøver å lete opp litt her nå, så det må vi se. Den ene sjøen vi har hatt bra fiske i, det er Kymmen. Annars de andra har ju varit isla. Och det gör ju med att det är inte roligt, för jag menar, vi lägger ju ner en jävla tid och energi, kör många mil och liksom, så är man ute en hel dag så får du inte ens ihop ett fullt papper när du tränar. Så det är ju mer tråkigt liksom. Så det skulle vara skönt om man lite mer fisk.
Og da er det de rolig å trene, så att säga. Men når du knapt får ihop et fullt papper på en hel dag, så er det jo litt så og så. Kvart på ti. Vi får vel snart ta den der happy hour'en om vi skal gjøre det. Ja. Ta fram vår live. Vi skal hinne med det innan lunch. Der var det noe bort på hit. Skal vi använda liven ute på grundkanten? Yes, boys. Da er vi, det er klokka 10.17, og vi har kommet endelig på en nytt plass. Og har vi tenkt å bruke en time med å scoute litt, med litt live. Tilbake til gode gamle vaner, Anton. Ja, visst. Ja, visst. Så, siden det er en time med live, så har man lyst til å bruke det på en korrekt plass, da. Hittar han direkt? Ja. Arnie live, vet du. Twitch, heftig. Kom igjen, Twitch. Fort, Anton. Ja, men kan du se? Ja, jeg skal fikse, bare ta Twitch. Jævla panikk. To stykker. Rett ut. Her. To stykker, rett foran båten. Bra. Så jævla pajaser, altså. De må svømme videre. Nei. Nå er han tilbake. Arnie Leivas. Det er het. Fisken er fiskegiver. Åh, oh, jekk. Anton, fiks. Bare ta med et mål. Jeg klarte ikke å motstå en craft crawler. Utrolig fin bete. Han fisker på så mange mulige måter at det... Den er 36. Ja, nå er det happy hour. I dag har vi bare lov å bruke live-teknologi en time i denne episoden. Og det skal vi gjøre nå, sånn at vi skal fiske en gressrygg nedover her, som står litt fisk langs på trening. Så vi kommer til å gnu på bånd. Og med hjelp av live-teknologien, live-scope som vi har, så håper vi at vi skal ta noen fisk her. Det går tre fine abborer høyt oppe i vannet her. Kjempefine abborer. Det er egentlig voblefiske. De er ganske store fisker. Det er 40 fisk som svømmer her sånn nå. Rett foran båten, i nærheten her. Vi ser dem nå på livescopen. Så de er i nærheten her av båten. Vi så dem direkte. Der fisk på, sitter fisk første. På. Han kjennes for liten ut, jeg har myk stang. Han er for liten. Oi, der skjønt!
opp! Jeg har vridd stangtuppen nå, vet du, på... Ja, slapp av. Ok, for jeg... Ja. Jeg får litt... Ja, bare... Er det åbor? Ja, det er åbor. Å, fy faen, fin. Slapp av. Løft. Så går det bakover. Gå bakover. Yes! Bra, Tore. Ja. Ta den. Rappa ligger her borte, så går den litt. Så fint! Sånn, fint! Det er målbrettet klart. Den er 45. Det er sånn, se på den flotte fisken opp etter. Hæ? Ja, nå kommer Rapala sigende innpå her sånn. Den fisker rett på utersiden av oss nå. Og det liker vi dårlig, men vi vet at de gutta der, de fisker wobblefiske. Så vi får prøve å presse dem litt, så ikke de kommer inn her sånn. Vi ønsker dem ikke helt innpå oss. Vi står hen til Ed her nå. På hver vår side til stenformasjoner. Vi så de fikk en fisk akkurat da de kom. Vi hørte ikke de kom før de var på plass. Ellers skulle hun kanskje vært litt tidligere. For vi vet at det har patrullert litt stor fisk i det området her. Men vi får ta dem. Det er liksom helt håpløst for oss. Vi begynner i det området der som de ligger og fisker nå. Og da fikk vi en fisk, og så tenkte vi liksom, vi var jo alene oppe her, så kunne vi ta oss rundt og fiske over noen mer områder, og så snur vi oss rundt, og da er de faktisk, glir de opp, midt oppe på spoten der vi lå, og bomser opp fisk. Happy hour, fiske live. Happy hour og fiske live, og ja, ramponerer hele plassen. Det er liksom litt sånn det ofte blir da den er ute av flytsona, da går ting liksom feil vei, og taktiske beslutninger blir liksom motsatt av det en tenker hele tiden. Men sånn er fisking. Nå har vi kjørt happy hour, som vi kaller den timen med live. Og foreløpig har vi finnet noen fisker som har bare vært og lurket på, ikke fått noen. Så nå skal vi bare scanne over et litet område her sånn, og se, og så flytter vi oss eventuelt hvis ikke vi ser noen fisker som er verdt å fiske på. Så det er viktig å bruke den timen godt på de beste plassene. Finner vi ikke fisk her, så flytter vi oss bare med en gang. Så. Der. Nå. Jævlar. Skal det bite. Ja. Der, ja. Dette er bedre. Nei, kanskje 30. Ja, det kan være en viktig fisk det også. Ja da. Denne tar vi fort, Seb. Nå power, eller happy hour. Trøtt fisk på Ned og på happy hour. Det er fint det. Det fyller lista. Da har vi bestien-gutta inne bak øya her sånn. Jeg heier litt på de at de har bra fiskedag. De hadde en tøff første dag og en ganske bra andre dag. Så det er noen gamle ringrever, så jeg unner de alt. Unner de til å være nest beste dag, det må jo være lov å si. Så jeg krøsser fingrene for Jørgen og Petter. Fine fyr her, fortjener å få fisk. Litt mindre enn oss. Ja, den holder målet. Jævlig bra. Nå skal jeg ta svampene. Det er ingen store båren, men vi tror den holder måttet.
Den er lang og smal, precis som man vil ha den. Den hugg på en vestin nedvåren. 32. 32 godkjent. Ja, da setter du den ut igjen. Ja, jeg skal her til Aortagga. En liten 32-er på en vestin nedvåren. Långsamt fiskar. Så släpper jag tillbaka den här lilla krigaren. Kanske är det en start på en fisk på pappret, det är ju alltid en början. Även om det inte var någon stor fisk så känns det ju förbaskat bra för en på pappret. Ja. Jag tyckte den den jerkbaiten som jag hade på gick lite för djupt. Så nu tar jag en modell som går grundare. Ska prova. Ofta vill de ha betet en bit upp och stiga på den när de ska hugga. Nu tar jag ett bete som går lite grundare istället och ser hur de reagerar på det. Får vi se. Ser vi rapala forsvinner ut fra området her, så det er egentlig bra for oss. Da får vi egentlig denne plassen vi ønsker for oss selv. Og egentlig, det er egentlig et stort område som vi kan fiske her. Så nå kan vi bruke egentlig happy houren til å få full utnyttelse av det. Nå kan vi kjøre på fisk vi ønsker å fiske på den, og det tror jeg vil hjelpe oss. Ja, den er 40. Kan være. Den garantert 40. Den er garantert 40. Det kan jeg love. Fy faen, er fin åbor. Jeg er ikke sikker den er fullt 40, men den er stor. Den er flott. Yes, jo. Se yes. Grønn han er oppe. Og se han spytter ut da. Spytter han ut. 25% av fiskens lengde byttefisken. Se og grønn og fin den fisken og hvis, og her. Se der sånn, hvordan han har tatt bait junkien. Yeah, da har vi fire på papir, og to av de er store. Ja. Så, yes. Vi må ta noe flere før happy hour er over. Planen nå er dive og kapra ved plassen, og da må vi prøve å finne en ny plass med fisk. Så vi skal ned på en lignende type område. Steingrunne med platt opp på 5-6 meter på utsida. Så se om det holder noe fisk. Men man lærer så jævlig mye med det med liven, vet du. Store abborre går som regel en eller to sammen. Går veldig langt ifra det der tusenbrødre-stimene. Får vi se da. Den var svær, altså. Den var fucking så nice, altså, Anton. Nå kan vi stanna her i lugn og ro. Vi har to stykker her oppe. Da har vi flyttet oss til der vi startet dagen, eller det vil si nesten. Vi startet dagen 150 meter lenger fremover. Men vi hadde testfiske, så fikk vi en ok med fisk rett foran her også. Så nå kjører vi liven, så kjører vi liven over det området her sånn, som er to fotballbaner-ish. Så skal vi se om vi finner noen som er større enn de vi har fått. Så nå bare er det kastet. Nei! Det var høyt, ass. Ja.
den er bedre. Oi, der følger... Å, dæven! Ja, men du... Du må ikke ta den litt sånn. Helvete store vandre der. Helvete store vandre der. Ja, der fikk vi en oppgradering til. Nå får vi kjøpe det. Den går til 36, ja. 36 centimeter. Upgrade. Nå tar vi en til. Det var en større med den her. Perfekt. Perfekt. Kan det ha vært den du mistet, den store? Ja, den står så større. 40 plusser. Ja, den var 40, ass. 100 plusser. Der var det litt kok. Ja. Ja, det var der, ja, ikke sant? Den er fin. Den er fin. Oi, etter. Jeg passer rett mot, da. Jeg har fisk i handen. Å, se der. Se på den. Ja, ja! Du må legge tåben for deg. Ja, ja, ja. Kom. Stram, så dere. Ja, den er ikke noe nøye. Ja! Og den. Trippel! Ja! Ja! Trippelfisk! Det er deilig! Fy faen, Bjørn. Bra! Herlig! Det blir nok litt virvar oppi der. Ja, det går litt. Det skal vi lave med. Godt opp. Gjør det. Ah. Godt over 40. Det er så jævlig viktig. Faen, det er viktig. Jeg hadde jaget med der inne. Den her er 44. Så det kan vise seg å være en viktig fisk i dag. Vise hvor viktig det er. Altid kaste ut bak fisken. Ja, følger 8 fisk etter. Her har vi hva 44 ville ha fra Savage Gear. Fat spintail. Skikkelig, skikkelig kul altså. Fisken tar ofte i droppet. Men jigges raskt hjem, hardt hjem, forsiktig hjem. Kan sveives helt monotont. Veldig lett fisk av bait for nybegynnere. Så denne burde prøves ut, altså. Funker som fjell. En V3 rig wallet er noe som alle abborrfiskere skulle ha. Her forvarer jeg småplokk, krokar, forpakninger med ulike krokar. For alle tenkbare situasjoner. Sen har jeg en masse ferdige tafsar når jeg fisker med wobblers eller jerkbait. Og sen har jeg ferdige tackle for Texas Carolina, dropshot og så videre. Så blir allting så mycket enklare när man är ute på vattnet. Så man gör det här jobbet här hemma, där hemma, så slipper man hålla på och strula när man är på sjön. Se till att skaffa en sån här rig wallet där ni kan ha era småprylar, så blir allting mycket enklare. Säg att den här morgon. Nu gäller det. Fan. Nej! Det er bare kaos. Det er jo total kaos. Tang. Det känns som jag har strulat bort hela vår happy hour snart. Det är inte det som är meningen. Det blir lite kaos när man kommer en gädda och ställer till med en massa elände. Men da ser du jo nå hvor området vi fisker i, og du kan se det ganske tydelig på 360 her. At vi ligger i et
veldig steinete område. Det type området vi ligger i, det er masse, masse stein rundt oss. Alle disse der svarte kladda er steiner, da, eller skyggen tar steiner. Det var deilig. Mental knekk her litt og sånn. Vi var på vei ned i kjelleren her en tur. Kroken satt i nettet. Men den virkelig hamret klosjett i skjeden, i hvert fall. Det er ikke noe tvil om at den ville ha. Den holder papiret. Den kommer på lista. Det er ganske digg. Det er bra jobb, Marius. Den krysser 37, veldig nære 38, men den blir 37 centimeter. Det er 37 centimeter enn det vi hadde for, mer enn det vi hadde for noen minutter siden, så det der var veldig godt. Så nå skal vi gjøre noen kast til her. Det er fortsatt 25 minutter lunsj, så det er ikke mange fisk på den tiden. Det er tøft nå altså. Det er ja, 22 grader i vannet. 30 i lufta. 30 i lufta, kanskje. Og ja, det er ikke noe lette forhold å fiske abbor på dagtid. Men vi skal kjempe på. Håper det står noen flere oppå denne ryggen her, og så vi rekker kanskje å krokstikke de litt før lunsj.30? Nei, det tror jeg ikke. Oi, oi, ja, det var brett, brett. Den er ikke ens i nærheten utav 30. Jo da. Nei da. Inte ens nära. Not even close, my friend. Not even close. Fiskliv. Let's do it again. Jäkla små dritt. Da er Happy Awardsen vår ferdig. Vi var overrasket. Traff på så mer fisker enn det vi trodde. Stor fisk, han. Oh, ja. Så vi får bare fortsette å gnu litt i den plassen her. Og sen så får vi se hur vi gjør efter lunsj. Men du vet vel i alla fall at her er det rikligt med 40 plus fisk. De går upp på betarna, men vill tyvärr inte ta, trots att jag presenterar en utsökt Gravity Twitch Emma. It is what it is. It is what it is. Men vi fortsätter kriga på, som du säger, va? Oh yes. Yeah, buddy. Kom igen nu, Perchy. Hopp, hopp! Ja, jag kommer. Den er ikke så stor, da. Men den er 30. Den holder. Gå bakover. Nei. Vent. Å, han er fin. Ikke sveiv, bare gå bakover. Han er fin. Bare rygg. Ja! Yes! Det er jo en 40 plusser. Se på den, han er over 40. Fy faen. Jeg trodde ikke han var så stor. Han er det. Å, fy faen, for en plugg. Fantastisk fisk. Hæ? Akkurat 41 centimeter. Godt over 40. Thank you.
Fy faen, nå er jeg skjelven. Jeg er så skjelven, vet du, så greier jeg ikke å rette opp jiggen en gang. Fiske er moro, dere. Abborrfiske. Det er noe av det råeste jeg vet om. Vi har jo nå fylt papiret med 5 fisk i dag, og alle har tatt det samme. Det har vært flexhode med baitjunkie på, i fargen camo. Og den baitjunkien vi fisker med er egentlig minnow, men på grunn av at vi fisker med flexhode og lar den stå en del på bånd, så har vi faktisk da klippet av selve paddelen bak. For når den står på bånd, så har ikke den paddelen noen funksjon. Sånn at... Så det er spesielt. Alle er tatt på det. Både de store og de små. Så det er bra. Dette kommer vi til å fortsette å gjøre i hele dag. Det var papirfisk, ass. Faen! Eller tegram kiks igjen her. Vi tisser i gang, ja. Det er fisk her, det er bare å perle i hjel plassen. Gir oss faen ikke her nå, altså. Ikke i helvete om jeg flytter meg nå. Her skal det bare dundres i hjel den plassen her. Nei, den er ikke så stor, Peder. Hæ? Den er ikke så stor. Den er jo bra, den. Er den, eller? Ja, oppskritt. Å, faen i helvete. Ja, ja. Ja, det er kanskje det. Ja, ja. Ja, visst faen, det var større enn jeg trodde, faktisk. Nydelig, Bjørn. Og så på top of the bait, my favorite kind of bait. Var det bare én, eller? Jeg så det var flere. Nei, det var flere. Det var i hvert fall to, i hvert fall to. Back in gang, kompis. Vi pushet ut siste 33. Nei, ja, Peder er jo tidlig midten av 20-årene. Og jeg er jo da 54. Og bruker databriller. Og begynner å se litt dårligere, så når vi ligger en kilometer oppi der, og når jeg ser noe rødt, så tror jeg det er diva. Kommer vi ned hit, og så er det en 8-fots-pioner der som er rød. Og så er det da en sånn trådbåt-ting som ligger der borte som er rød. Så begynner Peder selvfølgelig å mobbe da, og si at der er diva, og der er diva, og der er diva, alt som er rødt er diva. Sånn er det. Jeg får bare ta det. Det er bra. Det er ikke noe kylling her i hvert fall. Ikke noe kylling. Det er ikke store fisker, men det koker ganske bra i toppen nå, så det skal bli godt å få lunsj om bare noen få minutter. Og da var det greit å ha med seg den inn i lunsjen. Det rekker to til. Nice, Bryce. Ja, det har gått tøft for oss før lunsj, men vi har sett mye stor fisk. Mye fin følgere. Ja, det var det. Vi vet i alla fall att vi är på rätt plats eftersom att Arnie Live här tog tag och kontrollerade platsen med den senaste teknologin.
Så nu vet vi i alla fall att det är jävligt skyddsfiske i området. Tyvärr så är de inte alls sugna på nappan, men det kommer. Men sån är det. Det är en på pappret. Vi får bara ta med oss det vidare i nästa episode. Och köra hårt då och dra på något fler fisk. Förhoppningsvis några ordentligt stora. Tror vi har ju missat någonting under träningsfisket. Det är ju helt uppenbart, för det känns ju som att de andra lagen har fått mer fisk och framförallt ett mycket mer stor fisk än vad vi har fått, så det är någonting vi har missat helt. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Varmt, bra med fisk och spänt på hur de andra har gjort det, är väl kort uppsummerat. Mm. Vi är förnöjda med det vi har gjort. Ja, stort sett. Det syns vi har en toppfisk på 44 som vi tror kan vara viktig. Vi har inte fått något på bait of the day ännu, så vi må bruka lite tid på det efter lunch. Hoppas vi fortsätter att få en 45 plus. Det må ha en stor jävel i den sjön här. Vi trenger rett og slett en stor jävel, det är helt riktigt. Men möjligheten är där, alltså området vi ska fiska efter lunch har vi väldigt tro på. Stocker och grundområden som håller mycket stor fisk. Ja. Så länge vi klarar att finna och presentera på riktig måte, så bör det gå, alltså. Ja. Så har det blivit varmt i vattnet. Vi var här för en ukes tid, knappt en ukes tid sedan. 5-6 dagar sedan då var det 16 grader ish. Nu är det 21. Ja. Så det är klart att det har stigit väldigt snabbt på de dagarna, men ja, vi har fått bra fiske så långt. Så vi har god tro efter lunch. Hvordan tror du det går med de andra, Marius? Nej, jag syns det är vanskligt att vite egentligen. Jag blir rädd för sånt där vart för då. Att vi hänger i bakläxa. Vi hänger i bakläxa, det är helt obvist om jag alltså. Ja, ja. Vi hörte ju där i alla fall fick fiskar. Ja. Litt. Ja, det var egendomen att vi inte behållt den platsen, men lite surt. Ja. Det får vi inte gjort något med nå. Nej. Nej, vi må ner och fylla lista. Och så må vi få några uppgraderingar och så få oss en liten pause först. Jag har steika i sola hela dagen, så nu ska vi njuta skyggen i närmare 50 minuter. Ja. Ja. Så vi får etterpå. Og tar vi det i siste episode. Ja, helt riktig. Og vi tror vel egentlig at vi nå er, ja, nå er vi med kniver om dagens seier. Ja, og det var viktig den 45 centimeteren. Det er viktig for Big Tree. Ja, så nå er det bare å få i oss litt mat og drikke i denne varmen er viktig. Ja, og så eller kjører vi på etter lunsj? Hva tror vi om de andre dagene, Petter? Vi har sett at de kjører litt på kryss og tvers, men det har jo også vi gjort før vi fant fisk, så det er helt umulig å vite. Ja. Men vi liker at vi er alene i denne enden av sjøen nå. Det ser sånn ut. Ja, det ser sånn ut. Og både Savitsker og Rappala var her oppe, og de har fortsatt nedover. Ja. Så det er bra. Ja, vi har et par plasser her oppe som vi ikke tror er fiskestykker da. Så. Ja, og så har vi flere plasser i sjøen her. Så. Ja. Vi kjører på. Vi ses etter lunsj. Oi, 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 for en tøff dag. Noen lag sleit skikkelig i varmen, både med å finne fisken og holde hodet kaldt. Andre lag sleit med å få den til å ta. Og det er helt tydelig at konkurransen spisser seg til, og det blir spisse albuer. Og tap av en fiskeplass etter noen minutter uoppmerksomhet, det kan vise seg å straffe seg skikkelig. Vestin gikk all in for å finne stor abbor, men sleit dessverre med å finne fisken i varmen, og har kun med én tellende fisk denne økta. Savage Gear knepen foran med to tellende. Rappala har fisket bra! Selv i motbakke. Fire på papiret. Daiva fikk dagens flotteste abbor på 45 cm og fylte som vanlig papiret. 186 cm. Men de må se seg slått av gutta ifra Sandfjord. Skitt fiske, holdt hodet kaldt, nervene i spenn. Leder med 191 cm.
Flott jobba! Ser vi på Big 3, så leder Daiwa med 132 cm over sitt fiske sine 131. Savage Gear og Rapala side om side, mens Vestin må bytte ut sin 32 nå i siste økt. Skittfiske og Daiwa beholder av seg ledelsen, men Rapala skal vinne dagen, og de fisker også veldig bra. Så se ikke bort ifra at 5 minutter kan endre lista til både Savage Gear og de meget erfarne gutta i Team Vestin. Du vil ikke gå glipp av siste del av finalen neste uke. Takk for at du har fulgt med på Perch Battle! Abonner gjerne på vår YouTube-kanal. Trykk på den bjella, så blir du varslet neste gang vi legger ut en video. Og har du spørsmål? Skriv i kommentarfeltet. Husk at utstyr i serien det får kjøpt på skittfiske.no. Vi er Norges største fiskebutikk og har et enormt utvalg og lynrask levering. Hos oss så finner du alt du trenger til finessefiske etter abbor eller den enkle nærtun. Skittfiske!